søstre. Vi står alle sammen mot fienden som heter hat. Hat med sin giftige dolk, dryppende av fordommer og stereotyper. Ikke la deg lure, ikke la deg knekke. Også dem, sier hat. Også alle andre, sier vi. La dritten ligge hjemme i dasskåla. Spyl ned og vask sjela di. Vask sjela di for dolkens gift. La oss åpne våre hjertes grenser og løpe fritt. La oss hoppe over hatets gjerde og løpe fritt på kjærlighetens eng.